her er det en all in på senior-eventen. Det er 4-7 mot tiere. Det er en firer i bordet. Det betyr at en firer eller sjuer må treffe for at han skal holde seg i livet. Eventuelt en femmer, fordi det er jo selvfølgelig også en gutshot i dette bordet her. 5, 4 eller 7, det kommer ikke noe på tørn. Fortsatt bare 5, 4 eller 7 for at ikke Jonny Opseth skal kunne kalle seg norgesmester her. Rivekortet. Er en syver, det er en dobling. Det kommer en dobling, og det er en liten millimeter fra at Jonny Opseth har dette, men i stedet så er det en fullstendig dobling her, og denne heads-upen, den er slettes ikke ferdig enda.